skrev en pokerroman en gang. Gjorde du det? Ja. Og da satte jeg meg inn i hvordan jukse i poker. Det var jævlig spennende. Det sykt mange metoder, og men det handler jo veldig mye om skill da. Måtte du kjenne dealeren da, eller hvordan var det du... Nei, altså det mest kanskje sånn hvor man holder kortstokken selv, liksom mye nøkkelen da. I sånne type hvor det ikke... Ja, for når du går dealeren går rundt liksom? Ja, i sånne semi-proffelag og sånn... Ja, hvor man sitter ikke i et sånn profesjonelt kasino eller... Eller på nettpoker går det selvfølgelig ikke an å gjøre det. Da er det jo nesten clean, eller clean mulig. Da. Det eneste måten å jukse på nett er vel å samarbeide med en på bordet, og så kommunisere via telefonen eller sånt, ikke sant? Så ja. Da kan man dra potten sammen og så videre, da. Og så er det den beste hånda som hele tiden drar videre, og så deler man pengene til slutt. Ja. Så da kan man jukse, men det er jo, i virkeligheten så var det veldig interessant. Det var veldig, veldig mye forskjellige greier med... Med det mest basic var sånne røverhistorier fra liksom cowboy-tiden og sånn. Okay. Og det var jo en sånn røverhistorie hvor det var en sånn fyr som bare kom inn på sånn pokerbord. Jeg tror det var North Dakota av alle steder. Og så bare tok han liksom, smalt en kniv i bordet og bare sånn. Han kom inn på pokerspillet. Bare faen, hvis noen jukser, så skal jeg knivstikker med denne kniven her. Sånn. Så han holdt den kniven her, det var svært skinnende blad. Ja. Og så når han stokka da, så kunne han se i knivbladet hva han delte ut til alle de andre. Ja. For det var sånn speil, ja. Så han brukte det som sånn speil. Så sånn kan du jo, hvis du legger kortholderen din, eller på en måte et speil, eller noe som skinner under kortene der, så kan du se hva du deler ut til alle folka. Da. Det er jo sånn... Har mobilen bare øynene, for den skjermen glinser du. Ja, ikke sant? Og det er ganske mye drøyt. Og du som bare ser bondkortet, kan jo gi deg en bitteliten fordel, for eksempel hva du skal kaste, eller ja, helt klart. Ja, for du vet at det kortet ligger i bånd der, og... Men så var det mye sånn veldig avanserte ting da. Det var jo noe sånt second hand dealing. Ja, det er vel at du dealer det kort som er underst eller noe? Mm. Og det er sånn, borderline en tryllekunst da. Ja. Det er sånn at du beveger så kortstokken på en måte hvor du danser. Altså, dere som ser på, dere ser jo ikke det, men det er jo sånn at du beveger kortstokken. Du har ikke kortstokken helt stille, og deler du sånn chapp. At du, hvis venstre hånda mi holder kortstokken, så tar høyre hånda bare forsyner seg med kort. Det er mer at venstre hånda møter høyre hånda, og så skjer det, drar jeg ut et kort fra kortstokken, og så forsvinner kortstokken ut til venstre, at det blir mer sånn dansende bevegelse, og du greier ikke helt å se, og da greier jeg å skyve det øverste kortet litt til siden, og hente kort nummer to, okay. Og så deler du ut, så har du toppkortet, som du da også har greid å stokke til deg selv, da, kan du holde igjen det toppkortet til deg selv, til du deler ut det siste kortet. Da. Så har du et par rest liggende klart? Ja, ikke sant? Og det er jo sånn, da skal du også kunne stokke liksom, og rigge i stokken da, og det er jævlig, og du kan fake shuffle og sånn for eksempel, du kan shuffle bare halve kortstokken, så for eksempel hvis du vet at du har samlet inn alle kortene, så ligger det to S på toppen, eller AK eller sånn, så lar du de på kortene, så kan du fake shuffle, og du kan liksom sånn rifle kortene sånn der, med å bare droppe og ta ned de tre øverste. Men det er derfor man deler kortstokken også da, for at man ikke skal kunne... Ja. Gjøre det, men det er ikke alle som gjør det. Sånn. Det er sinnssykt mange, men det er også noen som begynte å rigge kortstokker, begynte å lage merker i mønstre på kortet. Ja, da begynner det å bli avansert ut det. Og da er det sånn der, en liten prikk kan si om det er ruter, kløver, eller sånt, eller om det er konge. Så det bare prikker nedover et bittelite rute på kortet. Så det er sånn helt avsindige, intrikate måter å jukse på. Men hvis du er på kasino, så skal det være ganske vanskelig da.